Hei, jeg heter Ole Erik. Da jeg var ung og hadde litt mer hår på hodet, da var jeg kjempenysgjerrig og drev med eksperimenter. Jeg ville bli oppfinner og finne opp ting. Er du også nysgjerrig og kanskje lyst til å bli oppfinner? Da bør du melde deg på Forskerfabrikkens sommerskole. Det kan bli kjempekult!